Ole, det var mange som hang med hodene på tribunene her når vi låner 1-0 etter 7 minutter, men så spilte vi oss inn. Hvordan opplevde du kampen her? Nei, jeg må si at jeg følte en veldig trygghet når vi havna under. Lett å si at vi ble enige på forhånd om at du skulle stå i det og sånne ting, men det kjentes på kroppen at det var en litt annen trygghet da. Og når vi da havner under, så føler du at du har en helt annen selvtillit når du skal spille ut. Du skal spille inn i kampen igjen, hang jo litt i tauene, og ja, det er kanskje det som er mest imponerende her, at vi står veldig sammen. Moralen er veldig, veldig god i gruppa. Fått inn Ole, som dirigerer veldig bra, som gjør at du vet at han er også på jobb, uansett om du ligger under, og det ga i hvert fall meg en veldig trygghet. For da vet jeg at naboen min er også her, og da må jeg sørge for at naboen min på høyre vet at jeg er der. Og da, ja, spredde seg videre, og vi klarte å ta litt over, og så ja, bare noe andre omgang litt preget av at de får litt for lange angrep og litt for mye farlige angrep, og det, ja, det kunne ha blitt farlig, men vi holdt oss heldigvis godt sammen og kunne jo stukke av med alle tre selv. Vi spiller oss veldig inn i første gangen, skaper en del sjanser, og så får vi straffesparket. Hvordan opplever du når du står her, det er 21.000 på tribunene, du står egentlig i nærheten av Bodø-Glimt-supporterne som buer, hvordan opplever du det sekundene før du skal skyte? Nei, det er klart når jeg forstår at vi har fått straffe, så blir det jo, du får jo en helt annen spenning i kroppen enn du normalt har, men jeg vet at jeg skårer på straffa, og visste at det var på tide å bytte side, og da gikk jeg for midten i stedet, men ja, blir aldri noe voldsomt nervøs, det vil aldri påvirke straffen min eller noe sånt, men det er en veldig sånn deilig rus å kjenne på, du føler at du har fått deg noe helt annet enn glede og entusiasme, men nei, det har aldri skåret foran så mange før, og ja, det er nå på toppen alt veldig godt å kunne gi noe tilbake i form av scoring også nå etter at jeg har resignert, og ikke, ja, det bare snakker jo at jeg har resignert, men at jeg, ja, jeg viser at jeg er her og skulle gjerne hatt en til, men ja, vi får ta det her som en læringskurve, og den går i hvert fall oppover. Men vis at du er, det gjorde du til gangs i starten. Du ga ut litt juling og får opp stemningen på tribunen. Hvor deilig er det å spille sånne her kamper? Nei, det er jo det her vi alle drømmer om. Det, som jeg sa til Håkon, slipp ned skuldrene. Det her alle i hele Norge og mange rundt i verden har lyst til å gjøre. Det her er artig. Det er et privilegium det vi står foran her. Og, ja, alle må nyte. Det følte jeg at vi klarte etter hvert. Bare litt preg av kanskje nervositet eller hva man skal kalle det i starten, men ja, spille oss inn, og det viser jo at det vi driver med, det har ført til en trygghet som gjør at når det går litt imot, så står vi fortsatt sammen. Vi begynner å se mer ut som et lag som står sammen, både defensivt og offensivt i alle ledd, og det er det som er viktig hvis at vi skal fortsette å ta poeng fremover, og det synes jeg absolutt at det er et godt bevis på. Lillestrøm neste, revansjelyst etter å ha tapt her tidligere år, og revansjelyst for deg etter å ha blitt tatt av tidlig sist på Råsen og velta en antibak-maskine? Ja, jeg håper nå jeg må få løftet opp den inn, ja, men det er absolutt masse revansje der. Tapt der, ble overkjørt der, ble byttet etter 40 minutter, det var en svart dag for min del, og ja, ønsker selvsagt å gjøre det mye bedre. Jeg vet ikke om det går an å gjøre det så mye verre uansett, så det kan jo ikke bare gå oppover der, men jeg har lyst til å sette mitt preg der også. Trenger godt nå til uka som kommer, og ja, bruker hver eneste dag til å bli litt bedre, så skal vi stå stødere enn vi gjorde sist.